Mitt navn er Raja Rivar. Jeg er en del av gruppa Lys og Varme. Den består da av Nahum, William, Caspian og Are. Vår idé da, det er å støype stearinlys av gammelt stearin som vi får inn. Og da lager vi da nye og moderne stearinlys, så da vi selger og tjener kanskje litt penger på, og de blir da miljøvennlige. Vi har da noen produkt som vi da skal, eller jeg skal vise deg. Vi har da kanskje en rød, det er et kubelys, så jeg ser ganske bra ut. Så har vi det hvite, det er da samme formen, litt annen farge. Og så har vi da nå mot påske, har vi tenkt på litt annen farge, nemlig det gule. Det passer jo godt inn i påsken. Men vi har også det gule lyset. Det er da litt mindre her, dette er det gule. Men det er da de to forskjellige størrelsene vi har. Det er da det store og det lille. Men det er sånn, når vi dere bestiller, så da kan vi få inn i forskjellige farger også. Kjem alt an på hvor mye stearin vi har av den forskjellige type fargen og sånn. Det er da hva elevbedriften vår er også.